Jeg har alltid likt norsk, og ville bli lærer i norsk, men jeg ville ha mer faglig dybde enn det jeg får gjennom et årsstudium. Det beste med å studere norsk er at jeg får gått veldig mye dypt inn i fagområdene. Vi er inne i mye sånn spennende deler av norskfaget som jeg liker veldig godt. Mye aktuell forskning, mye ny forskning. Mine meninger som student og mine perspektiv på fagstoffet blir hørt og tatt alvorlig. Og at vi kan ha en diskusjon i stedet for at vi bare sitter i 4 timer og hører på det foreleseren sier.